også fra salget som du kan, som du må neddiskontere da. Til i dag. Ja, det er flere oppgaver som går på akkurat det her i innlevering 2. På der du skal vurdere sånne type investeringer. Det er vel også noe der man delfinansierer sånne investeringer med lån. Jeg har ikke gjort det her, men det er jo igjen egentlig akkurat det samme, bare man da får noen renteutgifter som man også får skattefradrag på. På de her tilfellene er 27% da. Det vel opererer med den gamle skattesatsen på 27%, det er 28% i oppgavesamlingen, tror jeg. Og en internrente etter skatt på 16%. Så er det noen spørsmål i forhold til denne type oppgaver? Ja? Ja, på den her, ja. Det, så du må trekke hvis du får solgt. Hvis du selger ut utstyret, da, så må du trekke fra denne salgsverdien til denne, fra denne restverdien du faktisk, den du opererer med da, i regnskapsmessig. De her? Ja, det blir jo det. Ikke sant? Nei, det er jo det samme, ikke sant? Man ser jo på man trekker jo fra avskrivninger for å regne skatten. Og så trekker man fra skatten, og så legger man på avskrivninger igjen. Om man gjør det den måten, eller om man bare trekker fra på den opprinnelige kontantstrømmen, det går jo for det samme. Så det er flere oppgaver om det der på innlevering 2. Dere får nå bare prøve dere på det. Hvis det ikke er noen flere spørsmål angående den type oppgaver som det her, så tror jeg vi går videre til siste bit på programmet. Vi har nå her materialkostnader, og det vi skal finne ut er arbeidskapital og avkastning på arbeidskapital. Jeg hadde litt dårlig tid i forhold til den oppgaven, så klarte ikke å finne på noe, rakk ikke å finne på noe selv, så vi bare går gjennom den som er i oppgave set 2, så da får du dere som er her den litt gratis da. Så får vi se om vi finner på en ny oppgave til neste uke, når vi skal gå gjennom oppgave set 2. For å få inn noe ekstra da. Men i alle fall, vi har et selskap som planlegger å introdusere et nytt produkt. Da forventer jeg at 200 000 enheter vil bli solgt for 50 kroner per enhet. Materialkostnader er 22 per enhet, og variable kostnader er 18. Materialet ble tatt ut straks produksjonen startet. Forventes samtlige kostnader og påløp jevnt i produksjonsløpet, og man har de her opplysningene. Vi har gjennomsnittlig lagringstid for råvarer på 2 måneder, gjennomsnittlig 10 på varer i arbeid på 1 måned, og 10 på ferdigvarelager i 2 måneder. De har en kredittid til sine kunder på 2 måneder, og en leverandørkredit på 2 måneder. Ja, og kredittida blir for av alle som har kredit utnyttet fullt ut. Så første del av oppgaven, vi skal beregne behovet for arbeidskapital. Så da går vi bare systematisk til verks. Det står i oppgaven, men jeg regner med at det er 200 000 per år. Det snakker om her per antall enheter da.
Råvarene, de hadde dem gjennomsnittlig på lager i 2 måneder. Det var 22 kroner i utgift per enhet. Så det er 22 kroner gange 200 000 enheter i gjennomsnittlig 2 måneder. Da. Så det blir et behov for arbeidskapital på 733.333,33 på råvarene. Videre så hadde de varene i arbeid i 1 måned, da beløpet de her andre kostnadene vi har, det var 18 kroner per enhet, 200 000 enheter i 1 måned, det er, blir da 300 000 i arbeidskapital derifra. De lå 2 måneder på ferdigvarelager. Altså, da må vi summere råvareutgiftene og de her andre utgiftene. Og vi får 40 da, 22 pluss 18, 40 kroner per enhet, gange 200 000 enheter i 2 måneder. Som gir et behov for arbeidskapital på 1.333.333,33. Noen fine tall. Så hadde de 2 måneder kredit til sine kunder. Prisen på de her enhetene var 50 kroner i for 200 000 enheter i 2 måneder. Det gir et bidrag på arbeidskapitalen her på 1,6 millioner, nesten 1,7. Og det siste, det var de hadde kredit fra sin råvareleverandør. De hadde 2 måneder kredit som de bruker fullt ut. Og det gir da et fratrekk i den her krevde arbeidskapitalen på 22 kroner, som var prisen for råvareutgiftene, for 200 000 enheter i 2 måneder. Så da går den mot det behovet for arbeidskapital i råvarer som vi ser helt på første. Så da summerer vi bare de her enkelt og greit, og finner ut at behovet for arbeidskapital er 3,3 millioner. Så, kanskje ikke ta den bort hvis folk ikke er helt ferdige med å skrive. Neste del, i alle fall i oppgaven, så var det snakk om at de vurderte å utvide denne kredittiden til sine debitorer med 1 måned. Og de hadde regnet seg litt fram og funnet ut at ved å utvide den tiden, så kom de til å øke salget sitt med 5%. Og du skal regne ut økt krav i arbeidskapital for å gjennomføre det her, samt det var vel noe avkastning på endringen i kredittiden. Så de endrer kundekreditten til 3 måneder. Nå er bare og jeg satte ikke opp steg for steg her. Men det som øker, det er jo at antallet i alle tilfellene her øker jo med 5%. Og så øker den tiden under debitora da, fra 2 til 3 måneder. Og når man setter inn de nye tallene da, og regner ut, så finner man at de nå trenger en arbeidskapital på 4.340.000. Tror det var det som var kommet frem til. Og så det her, en 5% økning, det vil jo da føre til en økning i dekningsbidraget på 100.000. Altså de solgt 200 000 til en fortjeneste på 10 kroner. Og da en økning da på 5% vil gi dem her 100 000 kroner økning i dekningsbidrag. Så
Det vi skal gjøre nå, vi skal vurdere den her investeringen. Økningen i arbeidskapital, jeg kan ta den. Det var $1,040,000. Det var jo det utlegget de må ta og øke arbeidskapitalen for å gjennomføre det her. Og de fikk økt dekningsbidrag på $100,000. Så ja, det var 1,000,000. Nå setter vi bare opp internrenta sånn som det her. En uendelig annuitet. Det gir oss 3,000,000. Man flytter over og finner at det her investeringen gir en avkastning av internrente på 9,6%. Og det er egentlig det alt det den oppgaven spør om. Gjør rede hvordan du vil behandle arbeidskapitalen i klassisk investeringsanalyse. Det er jo den type her. Så det var den oppgaven. Da har dere en i boks i hvert fall til innleveringene neste uke. Så den skal finne på noe annet til neste uke, så ikke gå gjennom den her på nytt igjen, så kan de som ikke var her se på foilene eller noe sånt. Så da, hvis det ikke er noen spørsmål, så tror jeg vi avslutter for i dag. Yes.